Dette er Lars. Hvem er det da? Pappa! Mamma og pappa. Ja, mamma og pappa. Og det da? Lars! Ja. I denne korte filmen skal vi se hvordan Grete i Egnes idrettsbarnehage på en flott måte utnytter de gjentagende strukturene i barneboka når hun leser sammen med gruppe toåringer. Legg særlig merke til hvordan Grete tar ansvar for den språklige samhandlingen rundt boka. Og det er denne samhandlingen som kjennetegner et språkstimulerende miljø. Gjennom leseøkte tar Grete i bruk en rekke ulike språkstimulerende grep, og i filmen vil vi framheve noen av dem. Lars er ikke en katt, nei. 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 Lars er ikke hund. Han er ikke en hund. La du merke til hvor godt ungene kjenner boka? Dette skyldes selvfølgelig at ungene har lest boka en rekke ganger, i tillegg til at boka bygger på et gjentagende mønster som ungene bruker aktivt selv. Lars er ikke. Lesesituasjonen blir et stillas for et situasjonsuavhengig språk. Hva sier hundene da? Hørte du gulrot? Her blir historien utvidet med noe nytt. Dette kan barnet gjøre fordi de har møtt boken mange ganger før, og gjentatte lesinger fører til nye ideer og innspillsmuligheter. Å bruke boken over tid fører til stadig nye og språkstimulerende samtaler. Lars er ikke en kanin, nei. Hva sier kaninene da? Hva spiser kaninene? Yes! Gullerod, ja! Lars er ikke en krokodille. Nei, han er ikke en krokodille. Se, krokodillen er veldig skarpe. La du merke til hva Grete gjorde her? Hun legger bevisst opp til at ungene skal fullføre ytringen, og på den måten så involverer hun alle ungene i leseaktiviteten. Jeg ser ikke en edderkopp. Nei, jeg ser ikke en edderkopp. Ikke en edderkopp. Jeg ser ikke en edderkopp. Vet dere hvor mange bein edderkoppen har? Ja. 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8. Edderkoppene, de har 8 bein. Hvem er det da? Flaggemus. Ja. Lars en flaggemus? Nei. Nei, det er han ikke. Oi. Lars er ikke en hei. La du merke til språkleken? Det er Gretes lekende tonefall og rytme som gjør at ungene klarer å legge merke til språket sin uttrykkside. Nahahai! I toårsalderen er det språkets innholdsside som pleier å være i fokus. Men en voksen formidler kan hjelpe ungene å legge merke til språket sin uttrykkside med å modellere og leke. Og Lars er ikke en dinosaur. Nei, han er ikke en dinosaur. Lars er dinosaur. Men Lars er ikke en dinosaur. Nei, nei, nei. Ja. Nei, nei, nei. Ja. Nå skal vi lese alt det som står her. Ungene har lest boken mange, mange ganger. Og repetisjonene i kombinasjon med det gjentagende mønsteret. Lars er ikke en katt, og Lars er ikke en hai, gir et supert utgangspunkt for språklig utvidelse. Det å jobbe med ei barnebok over tid har stor verdi for barnehagen sitt språkarbeid. I selve lesesituasjonen får ungene tilgang til en arena hvor de får erfare, bruke og leke med språk. På lang sikt får ungene erfaringer med språk og tekstmønstre, som for eksempel vil ligge til grunn for den fremtidige lese- og skriveutviklingen deres. Til snipp, snapp, snute. Så er den ferdig. Nå må vi lese den ene boka.